Jeg har to barn. Min første var klar for barnehage når han var rundt ett år. Mens mitt andre barn var absolutt ikke klar for å gå i barnehage når han var ett. Så jeg fikk kontantstøtte. Vi delte det, meg og min mann. Vi var begge to hjemme. Jeg synes det var en veldig fin ordning. Det hjelper oss. Det er ikke mye penger, men det betyr noe. Til stortingsvalg så er kontantstøtte opp for diskusjon. Jeg skal spørre Yngve hvorfor dette er en ordning som blir stadig debattert. Dette her var jo en sak som Kristelig Folkeparti på sett og vis fann opp og kjempet gjennom i 1990-årene og fikk jo veldig stor oppslutning på dette her. De selger jo dette her inn som et tiltak som er viktig for ungene og for familiene, gi mer handlefrihet og gi trygghet for ungene når de skulle vekse opp. Men så er det andre som mener at nei, kontantstøtte er skadelig. Den fører til at ungene ikke får komme i barnehage, som er best for deg, er gjerne argumentet. Det tvinger kvinner til å være hjemme og passe på ungene mot sin vilje. Og mange har jo vært opptekne blant annet av påstanden om at kontantstøtte da er et spesiell ulempe for innvandrerkvinner. Fordi at de da blir bundet til hjemme og ikke får komme ut i samfunnet, delta i yrkeslivet, lære seg godt språk. Noe som er på en måte hemmende på lengre sikt. Er KrF for eller imot kontantstøtte? For. Er det dere som oppfant det? Yes, veldig for. Vi er for. Det er bra. Det liker jeg. Ja. Vi vil videreføre den for barn mellom ett til to år. Vi har sagt dagens kontantstøtte opp til to år. Vi er mot kontantstøtte. Vi er mot kontantstøtte. Vi er for, og synes at det er greit at familiene skal bestemme hvordan man skal ta vare på barna. Om det skal være i barnehage eller i et annet system, så synes vi at det er feil at vi subsidierer barnehage med masse penger, og alle andre løsninger gir vi ingenting til. Så vi vil at familiene skal få lov å bestemme litt mer selv. Rødt er, nå kommer det negative. Nei, Rødt er ikke tilhenger av kontantstøtt. Men det Rødt er for, det er å utvide foreldrepermisjonen. Faktisk litt sånn som KrF. At det kan være en måte å fase ut kontantstøtten på. Vi er imot kontantstøtte. Vi har lyst til å erstatte det med en ventestøtte. Dette var en stor debatt på landsmøtet vårt nettopp. Og vi er for å avvikle kontantstøtten og bytte den ut med det som kalles en ventestøtte. I dag så snakker jo mange om at de skal ta vekk kontantstøtten opp til to år, og så skal de få ventestøtte hvis de ikke får komme inn i barnehagen. Men det har blitt så uforutsigbart for foreldre. For da var det, ja, nå kan jeg være med, men hvis jeg får en barnehageplass, så mister jeg plutselig støtten min. Hvordan kan du planlegge ut det for noe sånt? Og det er ikke alt arbeid er så lett å kombinere med såpass små unger. Vi vil heller bruke de pengene på at barn skal få lov til å gå i barnehage. Det er viktig for samfunnet at alle som kan bidra i arbeidslivet, er med og bidra. Og det vi vil, det er jo at kvinner skal ha muligheten til å gå i arbeid hvis de har det. Og at hvis man ikke har fått barnehageplass enda, så vil vi erstatte kontantstøtten med en ventestøtte. Det handler egentlig om kvinners økonomiske selvstendighet. Hvis vi kaller det ventestøtte, så det betyr at man må søke. Ja. Men da mister folk den frihet til å velge det. Hvis jeg må søke barnehage. Ja, eller de kan fortsatt velge, men de må ta regningen for det selv. Eller? Men det er egentlig veldig lite penger man får. Og så tenker jeg, prinsipielt sett vil ikke betale folk for å ikke ta imot en velferdstjeneste som vi har. Så det her er egentlig to sånne her tankesystem som står i mot hverandre her. Og dette her er jo på en måte liksom vanskelig å få til å gå opp. Og her er det jo denne her venstre-høyre aksen. Den gir jo litt mening igjen akkurat når det gjelder kontantstøtte. Fordi at det er jo partier på høyre sida som har vært mest tilbøyelige til å støtte opp om kontantstøtte, i alle fall tidligere, mens partier på venstre sida, de har vært sterkest imot. Jeg forstår nå hvorfor den ordningen er stadig opp til diskusjon. For det er så mye som spiller inn, men jeg er veldig uenig om at dette handler om integrering. Men jeg forstår veldig godt at det er flere kvinner som velger å være hjemme med denne ordningen.
Men hva er det som er viktig for deg? Er det viktig for deg at familien får den valgfrihet? Jeg vet hva som er viktig for meg.